Derp, derpity, derp, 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 late as always. So. Looking good, girl. What a match today. Oi, Kristoffer. Yeah, yeah. Nå er det bare der jeg går for. Det er ikke noe forgive, nå er det bare org. Org. Orge. Vi har work to be done. Ok, ok, jeg er klar. Det står orgy, forresten. Vi er nødt til å gjøre noe greier. Lov å si, kanskje. Jeg lurer på om jeg skal gå for den her, jeg. Der er noen som trenger hjelp til å sette fyr på noe greier. Jeg er god til å sette fyr på ting. Riktig mann for jobben. Ja, jeg føler meg alle er riktig mann. Så vi skal gå og gjøre dette stykket arbeid. Men jeg har hørt hun er jenten der borte. Hun er hun som kaller seg for Bert. Alright, folkens. 15 minutter. Nå svinger jeg inn til action. Dammit. I dag sitter vi ned. Jeg som hadde tenkt oss å legge planer her og drive og snakke om hva... Nei. Ingen sjans. ...meritter vi hadde innenfor... Velg dere en av deres mange motorcykler. Wow, her kom det en dude i en pansret bil. Marathon man, det er her, vet du. Og han blasted the horn. Oh, yes. Er dere klar? Er alle kommet ut? Vi er ute! Yep. Er jeg klar? Right, skal vi følge den gule streken? Er dere som følger etter meg, ja. Ja. Riders of Rohan, rides again! Inn mot den lille grensebyen, så jeg ikke husker hva heter. Hva skjedde nå? Hvorfor endrer pilen seg? Anyways, tror vi stopper her da. Oh shit! Ah, oh, don! Oh. Skulle kanskje ta på med hjelmen igjen. Ja, hjelmen har du kanskje. Nei, men vi står på sykkel igjen. Kun Kristoffer. Yeah. Det ble en veldig brå sving der. Er du fornøyd med Vice President-valget ditt, eller? Jeg er glad du er road captain, jeg bare. Ja. Jeg er her. Det er bra, det er bra. Skal vi se... Hva skjer det bak? Jeg havnet ut på toglinjen. Det er vicepresidenten din. All right! Se på det. Wow. Titlen er en tynn tråd, missis. Litt! Hva er det du holder på med? Hva i huleste? Helt seriøst! Det var ikke meg! Helt seriøst, da ble jeg mot... Da gikk de fra feedkjøring til totalt sirkuskaos i løpet av... Et hundredel sekund. Så da du har vært, Dan. Det var tider, det. Dan? Ta på deg skylden for dette. Hæ? Lind, hva er det du holder på med? Gi deg. Ærlighet. Lind, hold deg unna. Du, i like måte. Jeg skal fylle om igjen og om igjen og om igjen den reviprisen der. For det jeg skal redigere han. Allerede. Kan dere se Dan og Charlotte ødelegge for meg? Og så... Charlotte? Right, nei! Charlotte! Hva er det du holder på med? Dere stoppet bare! Ja, det var det vi gjorde. Fordi vi skal blaste noen folk her. Burn the munition. Jeg døde. Nei, my road captain! Hvorfor ble jeg tatt av Marathon? Burn. Dere har ikke sagt at vi skulle ha skytevåpen. Jeg har ikke... Skytevåpen. Ja. Skytepang-pang. Skytepang-pang. Vi må alltid være forberedt. Ja. Jeg har ikke penger til å kjøpe noe. Har vi fått en fiende nå? Ja. Åh. Ok. Marathon-man. Vi må bare soldier on. Livet som motorsykkelgjeng har aldri vært enkelt. Hvis det hadde vært enkelt, så hadde alle kunne gjort det. Hvorfor er han... Det som du sa der, Linn, er så riktig at jeg vet ikke hva annet jeg skal si. Isen, is... Men du, jeg synes moralen høres ut sånn på vei ned. Hva er det som skjer? Let's do this! Ok, har vi tatt ut alle sammen?
Nei! Nei, nei, nei. Ikke nærheten heller. Ok, for vi må burn the mission. Nei, nå er han! Done. No, no. Jeg døde. Søren. Åh, Marathon. Hvordan skal vi få til at denne han der står og skyter oss? Åh, shit. Skyter han tilbake igjen. Det var tøffere motstand her enn forventet. Kim skulle tro at en mann som har flyttet oss med helikopter plutselig skulle turne oss. My road captain again! Ok, han... Så, han er Marathon Man som spurte om å være med i klubben vår. Jeg vet ikke om dette her er måten du gjør det på, med å ødelegge vårt mission. Vi vurderte det, men... No. Men er ikke det kjekt da når folk... Er ikke det hyggelig når folk begraver sin egen grav? Jeg synes jo det er veldig greit. Da slipper jeg å tenke på det. Ok, vi har to bokser igjen. Brenn de, og kom, la oss komme oss av gårde. Kåre. En igjen. Åh! Stå der og venter. Han er nede. Kom igjen, ta den siste boksen. Where is it? No, røyker jeg ikke på det heller. Nei! Klarer noen å kaste siste flasken igjen? Sånn! Ok, gå! Vi må komme oss vekk herifra! Nobody said it was easy! Sykkelen min er ligger her, snakker. Ok, gå! Oh, let's get out of here! Her er min sykkel. Riders of Rohan, ride! Nei! Riders of Rohan, ride! Tar du han, Peter? Sitte på. Kan du sitte på med noen? Hvor er du, Lin? God. Nei, jeg tok han på ingen måte. Nei, han har en sånn blaster. Litt større vannpistol enn jeg har. Litt større vannpistol. Ja. Let's see what we can do. Vi skal nå klare å få ta has på en. We had wronged him. Ok, nå. Han er død. Kjør! Jeg har fått vekk! Grab your bikes and get on! Ok, da skal jeg ta oss og beskytte deg, Petter. Skal vi se. Hvor er han igjen? Protect the captain! Jeg er her! Go! Skal du stille på med meg, du? Ok. Ja, min sykkel ligger der bak. Åja. Hvor skal vi? Jeg tar det senere, Lin. Nå skal jeg hjem. Ok. Og så sitter jeg på med Dan. I don't feel safe. Det er for å være vår første mission. Hva skjer? Hva er det du gjør på, Charlotte? Og så sier hun Lin! Men egentlig så det er det ikke meg. Nei, men der plutselig kjørte jeg sidelengs. Ja, hva var forskjellen nå fra i sted? Nei! Jeg vet ikke hva som skjedde der. Jeg tror jeg ble skutt på, og så skjedde noe med hjulet mitt eller noe sånt. For jeg plutselig bare gikk han sidelengs. Ride as a Rohan, ride again. Det var veldig kjekt å sitte på med deg, Dan. Du kjører jo pent. Jeg er ikke så veldig dårlig. Ja, du er ikke det. Jeg er ikke så veldig dårlig. Yeah! Det må jo karakteriseres for første godkjente jobb, må du ikke det? Yes! Definitivt. Jeg river i en urge på alle. Jeg klarte ikke å se at vi fikk noe sånn mission complete eller noe sånt, men det går jo. Jo da, jo. Jeg ble ringt opp til og med av en kar og sa at vi fikk paid og hele pakken, jeg. Åja vel. Herlig. Yes. Men da går vi bare inn igjen, og så gjør vi noe annet også. Vi må ha et lite ordentlig MC-møte her. Ja. Tenkte jeg nå. Oi. Ja. Skjønte jeg? Jeg vil ha denne stolen nå. Nei. Det er min stol. Hvorfor får ikke jeg sitte så kult som dere? Nei, for jeg... Du er jenta. Jeg har bort. Kan du si at jeg sitter ikke kult? Nå skjønner ikke jeg. Ok, så vi har tydeligvis en fiende her i byen. En maratonmann. Dan, hva er planen din for å ta han ut? Jeg sier vi bare høyre og venstre! Og, jeg klarte ikke å slå meg til jeg satt her, men jeg sier vi banker han opp. Og så okay, sladrer vi til mammaen hans. Du, den siste der, sladrer til mamma, det fungerer ofte bra. Du, kaptein. Hva tenker du? Jeg tenker det er god idé. Jeg tenker det er på den måten da. Jeg hører ikke hva han sier, egentlig. Du, vicepresident, hørte du hva han sa nå? Ok, bare hør på. Ok, ja, jeg er veldig god idé, kaptein. Jeg er helt enig. Ta oss nå snitt for deg med en gang. Ja, vi gjør det med en gang. Jeg vet ikke hva vi skal. Ok, greit. Ja, men da gjør vi det som kapteinen sa. Ingen klaging nå, alle sammen ut. Yes. Apropos Dan, klaging, jeg har ikke sykkel, siden jeg måtte på en måte abandon ship. Dan, kom igjen. Ja, vi bare play along. Kristoffer,
Ja. Jeg begynner å tvile på den lederen vår, for han snakker jo ikke. Ja, men Dan, hør her. Ja. Han er sjefen, han har betalt for dette greiene her. Okay. Og så har han noen kontakter som jeg vil ikke kødde med han, altså. Ja, men du er sånn helt seriøs, Kristoffer. Ja. Liker du barten min? Helt seriøs, Dan. Ja. Hos to imellom, ikke si det til noen av de andre. Jeg bare mobber deg bare for å være en del av gjengen. Jeg bare skiftet for ordning. Åh, takk, Kristoffer. Åh, det er derfor jeg liker deg best i den gjengen. Du, jeg liker de nye klærne du driver også. Ja, jeg beklager. Jeg klarer ikke at du bestemmer meg. Nei, ok, greit. Men skal vi gå ut? Hei! Jeg fikk et inntrykk at dere slet litt med å få meg, hva jeg sa når jeg hadde hjelm på meg. Ja, riktig. God dagen, sjef. Hei, sjef. Kristoffer sa noe om det, ja, men jeg... Hallamann. Hva vil vi gjøre? Skal vi gå på hemtakt? Eller? Nei, du hadde jo en klar mening. Du mente jo vi skulle ta oss og male Hollywood-skilt. Det var ikke det du... Var det dere andre hørte? Det var ikke det jeg sa. Jeg trodde vi skulle dra på Tivoli. Jeg hørte noe om muffins. Var det noe om muffins? Charlotte, hva hørte du? Jeg hørte at vi skulle til nærmeste gun store for å kjøpe mer ammunisjon. Ja, ok, men det høres ut som noe... en... Ja, men vet du, før du kjører nå. Ja, jeg bare startet Dan. Beklager. Ja, men jeg lurer på, kanskje Dan gjør et eller annet? Kjørt inn for å modifisere sykkelen min også. Sånn som Sergeant at Arms. Gå inn, Dan, på din knapp. Min abilities. Drop ammo, $1,000. Drop Molotov, $200. Og on the run. Så med andre ord, ingenting spennende. Jeg kan request a vehicle. Jeg kan raise the point, riding formation assist. Jeg kan hit and ride, som er unavailable from this location, men i hvert fall. Target rival, som er maratonman 75. Og så drop bull shark, unavailable from this location. Jeg vet ikke hva bull shark er. Det er at du tåler mer. Jeg har request hit, også på maratonman. Drop armor, eller ripping it up. Ja, men da kan jeg droppe ammo til dere da, tydeligvis. Ja. Du, kan jeg tisse før vi går? Løp. Ok, jeg løper. Hei, du. Oi, unnskyld. Ja, jeg er ferdig nå. Nå det stopper jo med en gang du kommer løpende inn. Ok, greit. Jeg må bare vaske hendene, så skal du få lov. Jeg satt helt ut av rollen på grunn av at jeg hørte på det som Kristoffer sa. Folkens, vi blir bedt om å intercepte et våpenstash. Ok, men da når jeg går på do, og det kan ta sin tid. Ja, jeg er ferdig. Oh. Ok, greit. Riders of Rohan! Ride! Ja, akkurat om vi kjørte forbi politiet, du er jo kjenni. Jeg skal ta en tilfølge, jeg har en kompis. Det er jo en goddamn genius! Gå forbi politistasjonen. Fy flate, altså. Legge liste lavt. Du jo. Oi! Vi skulle inn her, vi. Nå skal vi på våpenbutikken. Ja. Jep. For de som trengte det. Sånn. Jeg holder vakten forbi. Yeah. Ja, det er alltid viktig når vi skal handle våpen, så må noen... Det er så typisk å bli sånn gang... rivalry her. Yeah, weapons, baby! Hele landet til siste kommer springerne etter dere. Hva dere har gjort. Jeg har ikke gjort noe til, jeg er uskyldig. Jeg kjørte på noen folk. Hva har jeg anbefalt av, folkens? Jeg skal en RPG. Double barrel shotgun. Og en X. Det er ikke bra å slippe han av gutten her. Homing launcher, yes. Uff, fet sykkel, Petter. Jeg så han ikke ordentlig når vi satt ut inne i det. Mørke lokale, som vi er så glad i. Du, kan jeg bare si en ting? Si en ting. Men Rohan. Hvorfor ligger det en person der? What? Put that thing down. Ok, greit. Nå går vi. Før du skader deg selv, Dan. Det der jeg kunne si, det kan vente. La oss gå. Den karen der er jo ikke stabil. Vær på meg, da. Hvor var det vi fant den? Var det noe sånn her mental institution-opplegg? Sure. Som sagt, sønn av kjøper, hva du sier. Ja. Han, du vet sånn... He came with the building. Skjønner det, men det var jo... Han burde jo vært et plassert et par steder. Du vet du kan vet. Velge når du skal flytte inn i et nytt sted, så står det sånn, ikke gjenboende. Vel, det var gjenboende. Ja. Jeg leste ikke annonsen nøye nok. Og voilà, en ginger.
Ok, riktig. Au, Charlotte. Det var ikke min feil. Du krasjet den før jeg begynte å svinge. Du kjørte over meg. Det ligger blodspor. Mitt blod på dine bil. Kjørte ikke over deg etter du falt av, men... Det er ikke så høres når vi spiller GTA. Det var ikke min feil at vi krasjet. Det var en av de siste episoderne jeg så på, da Kristoffer roper sånn, Charlotte! Og så er det han som bare min å kjøre inn i bakfangeren hans. Var det min feil? Nei, nei, det tror jeg ikke på. Aldri min feil. Det hadde aldri blitt noen andre enn din sin feil. Nei, aldri min feil. Linn? Ja. Nå mener ikke jeg å peke fingre, men denne sykkelen går latterlig trekt om vi sitter to stykker på den. Ja, for det var slett å holde en følge med dere. Det som var litt tidlig nå, det var at jeg ringte mekanikken min i sted, og så sa han noe til meg, så jeg ikke fikk med meg. Og så når vi kjørte forbi sånn et lite stykke, så ser jeg at sykkelen min hadde stått rett ved oss, så har vi kjørt forbi. Det vil du si nå? Jeg vil ikke si det, for det var etter som skjedde. Jeg vil ikke ødele opptaket heller da, jeg er jo en player. Player, faktisk. Ja, ikke det det betyr da, at man liker å spille. Spiller! Dan, hva er det du holder på med? Oh my god, jeg hadde i sånn third person sånn, Dan! Kamera. Yep. Det blåste forbi der. Slutt! We looked so good. Not now though. Dan! Hæ? Kan du ikke... Hva er det dere okay, skylder meg for? Ok, sjef, dette her er jo-jo mellom dere. Bom, da! Bom. Kan du... Nei! Nei! Gå et annet sted! Au, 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 au. Jeg er så glad jeg sitter på med lederen. Fyttig. Ikke velkommen! Åh, Charlotte! Det der var ikke min feil! Du skulle bare ta hjelp på meg, og så ødelagte du for deg selv. Venstre! Venstre, folkens! Dan, kan du ligge der bak? Bare bli. Jeg er ikke en hund. Wow, det var litt av et fall. Jeg bare kjøtter meg sikker med et litt øyeblikk, fordi at vi skal jo inn her nå og så rane noe greier. Pew, pew! Og for at ikke de skal vite at det er oss, så skal vi ta oss og... Oi! Nice! Som noe helt annet. Ja, la noen andre få blamen. Mm. Hjelper ikke når vi har denne greien på ryggen hele tiden. Der vet du! Der har vi det. Punk. Ja, The Sassy Coat Club. Kommer til å få skylden for dette heiset her. Jeg hater der S-C-C. Ja, vi hater de der. La oss ta oss og frame de for det der jobben vi gjør nå. S-C-C ride! Ok, folkens, vi nærmer oss. Alright. Nice. Så hva er det vi skal gjøre? Jeg har ikke forstått hva vi skal gjøre. Vi skal helt sikkert skyte noen og så stille noen våpen. Ok. Ufta. Det er livet til en motorsykkelgjeng. Jeg er med. Til The Sassy Coat... Club. SSC. Club. Charge! Oh, her var det lite dekning. Her var det lite dekning. Au, au, åh, jeg hoppet ut, jeg. Enkelt, jeg. Hoppet du ut, Dan? Ja. Wow! Det var ikke meg engang. Det var det du springer flyet litt. Oi, oi. Det var meg, det der. Nei, det var meg. Det var jeg som sprang litt. Ok. Nice, Dan! Flott jobbet, folkens. Ok, right. Steal the weapon grab case. Stuff. Get into the van. Alright, nå tar vi en da. Og så tar vi resten på sykkel. Den er god, sjef! Alright, nice! Skytt vennen. Var forberedt på at det kommer til fiender. Jeg føler det kommer. Ok. Boom! Bør du skyte mens du kjører? Oi! Det er sånn, Kristoffer. Hvem visste at den verste fienden vi kunne møte på var en dame som var ute og kjørte på søndagstur hjemme fra kirken? Kom igjen, folkens! Ja, nå kjører vi! Hvor langt er vi skal med denne loaden, eller? Du, hva rar stemme på deg nå, Charlotte? Du mener Katrine? Å, det var Katrine, ja, det her stemmer. Jeg glemmer. Jeg surrer hele tiden. Nei, jeg kjørte feil. Gustav, du kjørte feil. Det var morsomt. Å, Tine. Jeg elsker at Petter bare svingte hardt høyre. Jeg bare, oh! Happy, hva er det som snakker nå? Jeg tror du mener Tommy! Ja, jeg er Tommy! Sjef av den kule jakkeklubben! Ja! Kommer det den dype stemmen, Tommy? Ja! Det kommer det går! Det er så mye vind i stemmebåndet! Nei, rart det er det! Vind i stemmebåndet kan gjøre det veldig mørkt! Ja, det kan de!
Men hun er så ler hele tiden. Hva var det hun heter igjen da? Jeg husker jo så mye. Jeg lurer på om det er Ophelia. Stemmer. Ophelia. Det er sånn du snakker, ja. Ja. Ja, hun var veldig lys i stemmen da. Det var liksom sånn fugle. Det er litt fløyt egentlig. Det er litt fløyt. Ja, litt fløyt, ja. Ja, vi må begynne å vurdere om vi skal gjøre noe med hånd i gjengen. Det blir liksom litt for lys da, tenkte jeg. Litt mer vind i stemmebordet, tenker jeg. Jeg føler vi mister litt av liksom tøffheten da. Ja, ja. Godt jobbet, CC Clothes Club. Kjempebra jobba. Dette her, vet du, mission passed og greier. Fy søren, fikk sånn fint. Ok, alright. Wow, det var jo amazing. Skal vi kjøre hjem og gi oss, eller skal vi bare ta en sig her og gå hjem? Yes. Din sykkel, Lin, så kan vi hente den. Skal vi kjøre? Jeg kan få du den opp hvis jeg... Og se, der er en plakat av Dan bak oss. Hei. Cool. Det var ikke snill sånn. Der, ja. Space Monkey. Boom! 3D. Får du opp den, Petter? Jeg bare viser opp og viser down. Are you kidding, Lin? Andre veien, Charlotte. God tur. Takk skal du ha. Charlotte. Det var bokstavlig talt 25 meter bort av sykkelen din. Gidde du bare svippe meg bort? Det var super stugad. Fy fat, altså. Jeg lurer på hvor lenge jeg skal gidde å ha den der VP-en der. He's an easy rider. Jeg må si at jeg liker retningen vår lille motorsykkelklubb tar. Ja. Det som irriterte meg mest... Wow! Wow, ok. Holy hell, så jeg fløy. Det som så langt å skuffe meg mest, er at jeg synes vi hadde det kjekkere som en annen motorsykkelklubb enn meg selv. Men jeg tenker det handler litt om å jobbe med miljø og sånne ting. Det har jo noe med å... Altså, det å frame andre klubber, er jo ingenting som er gøyere i livet enn det. Nei, det er jo ikke det. Og få de til å komme ut i dårlig trøbbel. Og det er klart at vi har... Komme ut i dårlig trøbbel? Finns det bra trøbbel? VP, nå må du roe deg. Nå må du roe... Roe knesset. Go it! Ok, Lin. You're up for grabs. Hæ? I have risen from the grave. Nei da, I'm back. Du kan ta dere ut av presidentjobben. Life is good. Oi, nå har jeg fått politiet meg, selvfølgelig. Mister jeg de hvis jeg går inn i klubben? Tipper jeg gjør det. Jeg tror ikke du får lov til å komme inn hvis du har det. Får ikke lov til å komme inn? Jeg tror Petter vil ha det rent og fint inne. Nei, det er ikke snøye. Rent og fint, og så sender Dana går en rocket launcher. Ok, nå sprenger det masse biler her. Hva er det dere har gjort? Det er Dan. Det er Dan, får jeg si. Nei, det er ikke meg. Det er Gustav. Gustav. Nei, men kanon. Dette her var en braksystem, folkens. Åh, det står jo frikkens president på jakken min, jo. Ja, det står vice. Sergeant at arms. Sergeant at arms hos meg. Fett! Det likte jeg. Men, tusen takk. Ja. Dere, min motorsykkelklubb, som var med på dette her.